Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom og serien min Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg hvordan du syr en enkel hals. Og jeg sier enkel fordi at den er så lett å sy. Størrelsen som du får mønster på her, sånn cirka, er hva jeg vil kalle sånn størrelse 6-7 år, 5-7 år eller noe sånt. Så det betyr at hvis du skal opp i større størrelser, så legger du mer til på breddemålet, og vil du ha mindre størrelser, så trekker du litt ifra. Men jeg opplever egentlig, etter litt erfaring nå, at det er barnets hode som på en måte begrenser litt størrelsen, og disse hodene er jo faktisk litt større enn det vi tror. Det er ikke så mange centimeter forskjell når de er litt såpass store. Så du får jo målet og forklaringen. Og i tillegg så vil jeg gi deg et lite tips. For du har... Kanskje hvis du har behov for hals til barn, så har du kanskje egentlig flere barn som har behov for det. Jeg driver og syr opp nå halser av litt forskjellige stoffer liggende, og litt forskjellige flisrester og ullrester. For det er så praktisk å ha til gave når vi blir invitert i bursdager. Så vi har jo satt en begrensning i barnehagen at det er gave for maks 50 kroner hvis en gir penger, og maks 100 kroner hvis en gir presang. Og det kan være litt vanskelig å finne ordentlige ting, så i hele fjor så ga jeg luer med flisfôr, som var kjempepopulært blant de som fikk de. Og jeg fikk jo også da benyttet en del av de stoffene mine som bare egentlig kanskje hadde blitt liggende, for det var ikke nok til å lage noe annet. Og mønsteret på luen er jo helt gratis. Det skal jeg legge i beskrivelsen under, og det går jo fra størrelse, jeg vil jo si 1 år til voksen herre. Jeg har også en del videoer i forbindelse med det å sy de luene. Det skal jeg også linke i beskrivelsen under. Som sagt så vil jeg da anbefale deg at du kan gjøre som meg, eller så kan du gjøre det når du trenger det. Men jeg har altså noe som jeg kaller gaveboksen eller gavekassen, og der driver jeg og syr opp ting underveis. Når jeg ser at jeg har igjen stoff fra et prosjekt, det er ikke nok til noe annet, så syr jeg det oppi, og så legger jeg oppi der. Og så har jeg også faktisk en liten liste oppi der, med navn på hvem som får de forskjellige tingene. Sånn at ikke samme barnet får 2 luer, men at neste runde da, så går vi over nå i år på halser. Så jeg har fremdeles noen måneder før vi går over på halser, men jeg tenkte det var greit å ha det. Halsen er som sagt enkel, det er et ytterstoff, det er et forstoff, og jeg har brukt jersey som ytterstoff. Det er ikke noe særlig varmt, det er bare pent. Så har jeg brukt flis som det innerste stoffet, men her kan du bruke mye forskjellig. Masse forskjellige ullstoff, så fint funker. Litt sånn, men de må være stretchy i den, fra side til side. Du kunne også brukt faktisk en velur eller chenille til en litt sånn tynnere type høsthals. Og det er faktisk noe jeg kunne tenkt meg selv også, egentlig, sånn når høsten kommer. Kanskje ikke på vinteren, men på høsten. Uansett, nå har jeg pratet for mye igjen, og jeg tipper det at å sy den halsen tar kortere tid enn hva jeg har pratet i innledningen nå, så det er egentlig bare for godt i gang. Stoffbitene mine her nå, til cirka størrelse 5-7 år, er 55 cm i lengden og 35 i høyden. Det er inkludert sømmånd på 1 cm. Jeg har nå lagt de rette mot rette, og jeg skal begynne å sy, og det første jeg gjør, det er å sy sammen langs den lengste kanten. Jeg gjør det på min Pfaff Admire Air 7000, og ved å bruke overlock-delen, men du kan helt fint bruke en zigzag på en vanlig symaskin, eller en annen elastisk søm som du foretrekker. Når du har sydd langs kanten, så skal vi brette halsen ut,
Og igjen rette mot rette, men andre veien, sånn at for møter for, og ytterstoff møter ytterstoff. Og så skal vi sy hele sømmen ned. Nå er det sydd sammen til en lang tube. Nå skal jeg vrangsy disse sammen. Nå skal vi sy den siste sømmen sammen. Og du legger arbeidet foran deg. Jeg liker å legge det sånn at jeg har sømmen midt på. Sånn. Og så snur jeg det, sånn at sømmen vender ned, men er midt bak. Jeg bretter sammen her, og vi skal fremdeles jobbe rette mot rette. Så det betyr at jeg tar øverste stoffet fra toppen, nederste stoffet fra bunnen. De skal gå sammen, og de vet jeg skal møtes der. Vi skal ha et vrengehull. Jeg ønsker ikke at vrengehullet skal være her med sømmen, for det kan bli litt stivt. Så jeg begynner å sy noen centimeter før. La oss si en 8-10 kanskje, her borte. Sånn. Når jeg nå har posisjonert meg, så begynner jeg å dra frem arbeidet, sånn at dette møtes. Jeg stopper. Jeg drar frem arbeidet, sånn at disse møtes. Nå ser vi, nå er vi snart kommet bort igjen til der hvor vi startet. Da vil jeg ha en vrengåpning på en 5-6 centimeter, det holder. En liten ting om når du skal drive og dra frem stoffene. Pass på sånn som her, hvor den er mye mer elastisk enn flisstoffet, at du ikke forskyver det. Så dra forsiktig, så legg det til plass sånn at det ikke strekker seg. Nå har jeg altså denne vrengåpningen her, som faktisk er mer enn stor nok for å få ut hele halsen. Vi har 2 elastiske stoffer, så dette er ikke noe problem. Sånn. Der var den nesten ferdig. Bare en liten håndsøm igjen der. Det har jeg også en video på, hvordan du syr igjen vrengehull for hånd. Så den må du gjerne se hvis du vil, jeg kan linke den under. Men da er altså halsen ferdig. Har du vært med meg helt frem til nå? Det var veldig hyggelig. Da håper jeg at du likte filmen og at du ble inspirert til å kanskje bruke opp litt stoffrester, ha noe liggende på lur, sånn at du kan gi vekk gaver eller bruke selv når du trenger det. Jeg håper du har lyst til å abonnere på meg her på YouTube. Klikk på abonner-knappen og den lille bjellen, så får du varsler hver gang jeg legger ut filmer. Følg meg gjerne også på Instagram, det blir jeg jo veldig glad for. Da sier jeg at vi ses snart, og ha det bra.